Nesten løft ut. Jeg skjønner ikke helt hvordan det her skal gå an. Men jeg skjønner jo nå hvorfor det er kalt krydderkake i hvert fall, for det er jo veldig mye krydder i det. Ja. Hei. Er det dekkdrime? Det skal se sånn ut liksom, altså. Det er det bare klump og... Man har litt arbeid foran, altså. To be continued. Skal du lage hjerte? Ja, skal vi lage hjerte.